Velkommen til Arkivet Freds- og menneskerettighetssenter, og velkommen til motstandskampens dag på Agder. Denne dagen markeres hvert år 9. mai, og dagen er valgt for det major Arne Laudal, som var distriktsleder av Milorg på Sørlandet, ble henrettet av nazisterne på Trandum 9. mai 1944. Han ble skutt sammen med 5 av sine medsammensvorne. De var Arne Turin Bjørge fra Arendal, Ola Dyvik og Torleif Tellefsen fra Grimstad, Ånund Tveit fra Lillesand og Knut A. Bø fra Bygland. Og deres navn står på denne minnebautaen bak meg her. Arkivet har sammen med Arkivets venneforening markert dagen i samtlige av kommunene i Agder. Og i år så er vi tilbake igjen på arkivet og har en litt annerledes markering av dagen. Vi har blant annet gleden av å vise fram et helt nytt veggmaleri med titel Ånund Tveit. Det er multikunstner Demoen som har laget bildet, og han har kommet hit for å fortelle om hvordan han har jobbet med det bildet. Men først vil historiker ved arkivet, Thomas Hagen, holde foredraget Fedrelandet foran alt. Fedrelandet foran alt. Festtaler og dikt i fredstid er én ting. Å vise offervilje og mot i den mest alvorlige situasjonen som tenkes kan, foran døden, noe annet. For 76 år siden falt 6 sørlendinger for eksekusjonspelotongens skudd i Trandumskogen, fordi de hadde kjempet illegalt for et fritt Norge. Ved årets store markering av 2. verdenskrigs slutt for 75 år siden, er det grunn til å minnes heltene fra 1944, som satte fedrelandet foran alt. Rundt 400 nordmenn ble henrettet i Norge under 2. verdenskrig, hvorav om lag 300 etter dom. I den såkalte Sørlandssaken ble 9 utpekte hovedmenn stilt for tysk krigsrett i Oslo den 14. april 1944. De 6 som ble henrettet ved skyting på Trandum var major Arne Laudal fra Oddernes, bilsakkyndig Arne Turin Bjørge fra Arendal, redaktør Olav Dyvik og bokholder Torleif Tellefsen, begge fra Grimstad, lærer Ånund Tveit fra Lillesand og disponent Knut Bø fra Bygland. Alle 6 hadde vært dypt involvert i oppbyggingen av Milorg og etterretningsorganisasjonen EXU i Agder fra 1941. Ånund Tveit etterlot seg flere brev og dikt som han i dypeste hemmelighet nedtegnet på dopapir under sitt fangenskap i Kristiansand og senere på Grini. Tveits personlige nedtegnelser er vitnesbyrd om fedrelandssinn og offervilje. Da jeg leste gjennom disse originalpapirene for første gang, etter at materialet ble avlevert til arkivet, utløste det 2 ulike reaksjoner hos meg. Først og fremst en opplevelse av at Ånund Tveits ord og handlingene bak dem avtvinger den dypeste respekt og beundring. Videre vekket lesingen hos meg en følelse av noe utidsmessig og fremmedartet. Hva slags klangbunn har egentlig vakre ord om fedrelandskjærlighet og offervilje i dag? Jeg vil med dette forsøke å si noe vesentlig om det å være modig. I november 1942 kom Gestapo på sporet av en hemmelig militærorganisasjon i Sør-Norge. Fra Stavanger fikk Gestapo i Kristiansand melding om å arrestere 5 navngitte personer. Blant dem var major Arne Laudal. De første arrestasjonene i Kristiansand skjedde natt til 7. desember. De neste uker og måneder ble over 300 personer i Vest- og Aust-Agder arrestert. Til en viss grad var det tilfeldigheter som avgjorde hvem som ble tatt, når de ble arrestert, og hva som ble fangenes videre skjebne. Men det var ingenting tilfeldig ved at de 6 menn som ga sitt liv på Trandum
9. mai 1944 kom med i motstandsarbeid. Som Onund Tveit selv sa det i et av sine brev fra Kristiansand kretsfengsel, det da en god følelse at den med, med i alt. Tveits kamp mot nazismen begynte allerede før krigen kom til Norge. Det går en klar linje fra hans dikt Tjekkoslovakia, trykt i Lillesandsposten 2. oktober 1938, til den kampen han førte under krigen, og som han bidro til å føre fram til seier etter sin egen og sine motstandskammeraters offerdød. Verden gled seg over freden, frukta av at du blei slakta. Kanskje det moteseden, lovnadsord, skal ingen akta. Svikfær ut av egne vaktmenn, offra deg for dovenskapen, og på disse Judas paktmenn, dryste ros og blom fra åpen. Ikke takker jeg for freden, kjøpt ved den slags offerfester, men jeg melder meg ubeden mellom harme syrjegjester, skrev Onund Tveit. I likhet med mange av fangekammeratene som hadde vært ledende i oppbyggingen av motstandsbevegelsen på Sørlandet, var Tveit familiemann og engasjert samfunnsmenneske i 40-årsalderen. Under fangeoppholdet i Kristiansand fikk ikke Tveit skrive brev hjem. Disse brevene må du kunne nevne til noen, noterte han i et brev til sin kone den 27. april 1943. Det smugla ut. Norske ansatte ved kretsfengselet hjalp til med den hemmelige postgangen. Brevene ble gjerne tullet inn i noe tøy. Helt sikker kunne brevskriveren aldri være på at brevet kom fram og ble lest. Nå håper jeg dere finner brevet før dere legger tøyet i vann, heter det i et brev datert 24. mars 1943. Brevene Tveit skrev hjem fra tida i kretsfengselet i perioden januar til april 1943, gir i glimt innsikt i en nervøs og ensom fangetilværelse. Han skriver, «Livet uten dere meningsløshet. Jeg drømmer om dere alltid, og jeg må bruke lang tid hver morgen for å finne meg til rette innenfor disse murene.» Han visste ikke noe om hvor saken hans sto, om han måtte belage seg på ytterligere forhør, om han kunne regne med å bli forflyttet, eller om det ventet en rettssak. Blant de 9 som ble stilt for SS-domstolen i Oslo våren 1944, var Tveit den som ble holdt igjen lengst i Kristiansand. Da nyheten om forflytning kom, mottok han den med glede. Det skal bli herlig å komme ut i fri luft etter alle disse måneder i bur, skrev han altså etter å ha sittet her på arkivet og i kretsfengselet i Kristiansand. Han så også frem til gjensynet med de mange bekjente fra Sørlandet som hadde blitt sendt i forveien. I 1943 kom alle fangene i Sørlandssaken til å sette sitt preg på livet på Grini. Det var stor sorg blant fangene den 10. juni, da hele 150 mann, samtlige deltakere i Milorg D18, ble sendt i konsentrasjonsleir. Om lag halvparten havnet i Natzweiler som NN-fanger. 13 personer ble ansett for å være hovedmennene bak oppbyggingen av Milorg og XU på Sørlandet, og de ble holdt igjen i Norge. Den 16. oktober 1943 kom ordre om at denne gjengen skulle isoleres på fallskjermen, den beryktede dødscella på Grini. På dette tidspunktet befant en av disse 13 seg på Møllergata 19. Det var Ivar Christensen. Foruten Laudal, Bjørge, Dyvik, Tellefsen, Tveit og Bø havnet følgende på fallskjermen sammen med dem. Skoleelev Erik Dahl Hansen fra Kristiansand, politifullmektig Julius Haugen fra Kristiansand, lege Odd Benestad fra Oddernes, lege Ragnar Lømsland fra Lillesand, høyesterettsadvokat Ernst Eckhoff fra Kristiansand og bokhandler Håkon Ulstrup fra Risør. Sørlendingene på fallskjermen visste ikke om de skulle stilles for retten eller om de skulle sendes til Tyskland. Det eneste de visste var at det var et dårlig tegn at de havnet akkurat der. På det meste satt det 76 fanger på fallskjermen, som egentlig var en gymsal
som var delt i to av en provisorisk vegg, salen og kalfaktoriet. Julen 1943 var 10 av de innsatte på fallskjermen dødsdømte. Det oppstod et sterkt samhold blant fangene. De dannet et mannskor, drev gymnastikk, laget revy og holdt gudstjeneste hver søndag samt en ettermiddag hver uke. Brakkesjefen erindrer. Til å ta seg av den religiøse aktiviteten hadde vi en prest, en predikant, en teologistudent og Ånund Tveit. Når Ånund Tveit tok på seg sin lyriske kappe, skrev han nynorsk, mens bokmål var hverdagsspråk. Alle diktene han skrev på Grini var på nynorsk. Brevene til kone og barn på bokmål. Diktene og stubbene han skrev mens han satt på farskjermen, gjemte han under en bordplanke. Etter krigen sørget den tidligere brakkesjefen på fallskjermen for at Tveits papirer ble overlatt til familien. Dermed mottok familien brev og hilsener, som de ikke før hadde sett, over et år etter at det var skrevet. Her et par strofer fra det optimistiske diktet Årsskiftet, forfattet nyttårsaften 1943. 43 i blod går ned. 44 gir von om fred. Fred i kyrkje, fred i land. Fred i mellom mann og mann. Samvitsfred og sjelefred. Legg det over heimen ned. 43, farvel, farvel. 44, gjør heimen sel. Etter at sørlendingene ble overført til fallskjermen, begynte Tveits skriverier å kretse mer rundt offermotivet. I de to siste brevene, ett til kone og barn og ett til moren og søstrene, sto det i forgrunnen. Et sted siterer han, «Heller dø med ære enn leve med skam». Reichskommissar Josef Terboven ønsket en profilert rettsak som avskrekket nordmenn fra å slutte seg til militære motstandsgrupper, i fremtiden. Det meg en sorg å fortelle dere at vi var i politiretten 14. april, og vi ble dødsdømt, skrev Tveit til sin kone og sine fem barn. Den 14. april 1944 ble Høre SS om Polizeigericht Nord satt i Kristinelundveien 22 på Frogner i Oslo. Ni sørlendinger sto tiltatt for virksomhet til fordel for en fientlig stat og spionasje. De sto på mange måter symbolsk ansvarlig for all motstandsvirksomhet på Agder, og de følte sterkt at utfallet av saken var gitt på forhånd. Spørsmålet var hvor mange dødsdommer de ville få. Ved siden av de andre åtte, som satt på to benkerader, lå Knut Bø på gulvet på en båre på grunn av sterke smerter av reumatisk feber. Doktor Benestad var den eneste som unngikk dødsdom. Senere omgjorde Terboven dommen for de to yngste, Kristensen og Dahl Hansen, til soning i Jugendabteilung, som var Grinis ungdomsavdeling. Arne Laudal gjorde et sterkt inntrykk på alle som møtte ham. SS-dommeren Hans Latza og Gestapo-sjef i Kristiansand, Rudolf Kerner, var blant de mange tyskerne i Norge som beundret Laudals naturlig autoritet, hans ranke holdning, rene fornuft og klare språk. I sitt forsvar i retten 14. april sa Laudal om sine menn, «Moralsk sett har ikke disse menn gjort noe galt. Dere ville ha forventet den samme pliktoppfyllende innsats og samme brennende kjærlighet til fedrelandet fra deres egne borgere, hvis en fiende hadde invadert deres eget hjemland. Når dere skal dømme disse menn, bønnfaller jeg dere om å tenke over de forbrytelser de tiltalt for, i lys av deres moralske plikt som norske patrioter.» Sitatslutt. I en anerkjent forsvarstale fra en helt annen tid legger Platon følgende ord i den dødsdømte Sokrates sin munn. «Du tar storlig feil dersom du mener at et menneske som det er noe ved, tar sjansene for liv eller død med i beregningen, og ikke utelukkende tenker på om det han gjør er rett eller ei.» Og senere,
Jeg foretrekker å dø etter et slikt forsvar fremfor å leve etter en forsvarstale av det vanlige slag, for hverken for retten eller i krigen sømmer det seg å unngå døden for enhver pris. Sitatslutt. Enkelte innen Milorg ivret for å få Laudal og de andre dødsdømte ut, men Laudal avviste bestemt noen redningsaksjon, på samme måte som Sokrates hadde gjort før han. Det personlige offer får nødvendigvis ulik virkning for offrenes nærmeste familie og venner på den ene siden, og for samfunnet på den andre siden. For de nærmeste innebærer dødsoffere tap og savn på kort sikt og på mye lengre sikt. For samfunnet derimot gir fortellinger om mot og offervilje styrke til det nasjonale vi-fellesskapet. Tveits brev kretser rundt forholdet mellom familiens tap og samfunnets seier. Nåtida knyttes sammen med forventninger om en framtid med fravær av krig, brutalitet og undertrykking. Som Tveit skriver, han ser lengre enn oss, og han har nok hermed avverget noe verre, skal vi se. Tveit gjennomgikk en sterk omvendelsesprosess i voksen alder. I fangenskapet fant han, i likhet med mange av kameratene, styrke i Guds tro. Den hjalp ham med å sette ting i perspektiv. Han skriver, du må sammen med barna unnskylde meg for at jeg fant det å være min plikt å kjempe for landet så langt jeg rakk. Jeg er overbevist om at det er Guds vilje som skjer, kjære dere. Tida vil vise dere, som får lov å leve, at det er slik. I sin tale til det norske folk 17. mai 1944, sendt over BBC radio, trakk kong Håkon linjer tilbake til 1814. Han sa, i dag på 130-årsdagen for den norske grunnlov går våre tanker tilbake til de menn som var samlet på Eidsvoll for å vareta Norges selvstendighet og uavhengighet. Vi fylles kanskje med desto større beundring for det fedreland sin de den gang viste, fordi vi i dag selv står oppe i en ny kamp for Norges frihet. Ingensinne har Eidsvollsverket stått klarere for oss norske hjemme og ute enn nettopp i denne tid, da vi fører kampen mot Tyskland ene og alene av den grunn at vi alle forstår at det er det eneste vi har å gjøre om vi ønsker å bevare vår selvstendighet og selvaktelse. Kong Håkon koblet frihetskampen i 1814 til motstandskampen under tysk okkupasjon. Og videre, våre tanker går tilbake til alle dem som har gitt alt, selv sitt liv, for Norges sak. Det som, for kongen, bandt de to historiske hendelsene sammen, var dette. At fedrelandet måtte gå foran alt annet, la det også bli den samlende tanke for alle norske i årene som kommer til lykke for land og folk. Det er mulig i dag at Eidsvollsverket står fjernere for mange enn noen gang. Derfor må det også i dag ryddes plass til fortellinger om offervilje og om heltemot. Ikke fordi disse idealer var viktige en gang i fortida, men fordi et hvert samfunn som ikke evner å holde minnet om sine dødsoffere i hevd, er et samfunn som er i ferd med å tape sin menneskelighet. Mot er ikke det samme som dristighet. Det er en forstandig standhaftighet som hviler på en innsikt i hva som er godt, i fortid, nåtid og fremtid. Vi kan dø for Norge, men svike det kan vi ikke, hete hos Ånund Tveit. Mange av årets 8. mai og 17. mai-taler vil sikkert gjøre bruk av ordene demokrati, menneskerettigheter og menneskeverd. La oss da ikke glemme den offervilje og det heltemot som la grunnlaget for det norske samfunnet slik vi kjenner det i dag. Ja, velkommen inn i undervisningsrommet vårt her på arkivet. Undervisningsrommet som bærer navnet Ånund Tveit. Og her har det vært et klasserom som det ikke har vært noe særlig spesielt fysisk ved, helt fram til nå i vinter. Da ønsket vi å gjøre noe med det.
Og det vi ønsket var jo et løft å tilføre dette rommet en ekstra verdi. Og da var vi så heldige til slutt å komme i kontakt med kunstneren Demoen, som har utsmykket denne veggen bak oss her i rommet. Og ikke bare det, men Demoen også med oss her i dag for å markere da den offisielle avdukingen, må vi si, av ditt kunstverk her i dette rommet på motstandskampens dag 9. mai. Så hjertelig velkommen. Tusen takk. Det vi har bak oss her er jo da en utsmykning som jeg tror vil vekke mye undring og begeistring hos de mange besøkende på arkivet. Og det første jeg har lyst til å spørre deg om er, hva var det du tenkte du hadde lyst til å gjøre når du først fikk denne oppgaven da, med å gjøre hva du ville på en vegg i akkurat dette rommet? Ja, altså, først så tenkte jeg at jeg måtte være mer tro mot det opprinnelige motivet, eller andre verdenskrig, krigsproblematikk, tanks og krig og alt sånt. Men etter hvert så fant jeg ut at jeg kunne bruke ting som jeg på samme tidspunkt som jeg lærte den, så solgte jeg på med mange tegninger som hadde den borden rundt. Og at jeg heller kunne bruke en del av de samme tingene som jeg brukte i tegningene generelt på den tida. Som da er sånne optiske ting. Så dermed så blir det ikke så knyttet til andre verdenskrig. Det blir mer et selvstendig kunstverk. Men da, det handler jo selvfølgelig om Ånen Tveit, basically. Hvordan var det du forberedte akkurat det med Ånen Tveit? Hadde du hørt om han fra før? Nei. Nei. Nei, da finnes et lite uklart foto av Ånen Tveit. Antagelig det eneste. Det er nesten bare sånn skygge og... Så det er det jeg har brukt i fire versjoner. Overførte jeg da. Og da har jeg brukt den enkle kontrasten mellom den mørke siden av ansiktet til han og den lyse. Så kan man bruke den til sånne optiske effekter. Ja. Og for de som kjenner dette bildet, som vi jo gjerne her kunne hatt og vist fram, så er det en veldig flott opplevelse. Og kjenne igjen dette i disse fire ulike feltene, ja. Er det de fire elementene? Ja, ja. Vagt så er det de fire elementene. Ikke sånn bastant, men litt der, ja. Var det også sånn at du leste noen av disse brevene han skrev i faktisk? Ja, jeg har lest litt. Av det, ja. Blant annet det veldig rørende brevet der han til familien, ja. Yes. Og da tenker du på det spesielle utsagnet til Ånen Tveit, vi har ingen fiender. Ja. Ja. Det er noen bokstaver her, eller noe som minner om bokstaver? Skal jeg bare peke på det? Kan du ikke det? V, Jesus er i, vi, der er en H, de to der. I er A-en, her er, vi har ingen i de der, og så fiender, det er sånn. Vi har ingen fiender. Hva er det det betyr for deg, eller hva var det du likte ved det? Du, det hørtes kristent ut, men jeg har spekulert voldsomt mye på hva Ånen Tveit legger i, og det er vel noe at om man i dødens stund hever seg over alt,
eller om det har med tilgi dine fiender, altså det kristne budskapet. Jeg ikke helt sikker på hva han mente med det, for han hadde jo, det var jo ingen tvil om at han hadde sine fiender der han sto overfor henrettelse. Så hva tror du? Det er et filosofisk, spirituelt utsagn, kanskje. Det som slår meg med historien om Ormund Tveit og mange av disse andre dødsdømte nordmennene som ble henrettet, det er jo at de i sine siste brev søker en type forsoning. Og det er kanskje noe dypt menneskelig i det. Den religiøse dimensjonen her hos Ormund Tveit er jo veldig åpenbar, men det er kanskje enda mer universelt enn det også, på sett og vis. Det er i hvert fall slående hvor mange øyenvitneskildringer det for eksempel er av at de da som står der, de har noen sekunder igjen å leve, men de har funnet en eller annen type ro. Men det er så klart veldig sterkt, og absolutt ikke et svar, men noe helt annet som vi kan stille mange spørsmål til. Her er det jo mange tusen skoleelever da, som kommer innom i løpet av et år, og noen av de vil kanskje selv oppdage dette, stille spørsmål. Så håper jeg også at vi etter hvert kan kanskje lage et enkelt opplegg til bruk på akkurat dette kunstverket da, ja. Innenfor en undervisningssammenheng. Ja, jeg håper virkelig at det er et bilde som kan engasjere unge mennesker. Jeg tror det er sånn optisk, og at de skal finne de bokstavene, og at det blir artig for unge mennesker. Det tror jeg. Har vi en titel her på kunstverket? Nei, jeg tror det må bare være Ormund Tveit. Ormund Tveit, ja. Ja, det blir i hvert fall veldig spennende. Når vi inviterer publikum inn etter hvert her og får tatt dette i bruk, og jeg kunne ikke tenke meg noe som bokstavlig talt er en bedre ramme rundt den aktiviteten som skjer her da, i møte med barn og unge hver eneste dag, som skal ta stilling til, ikke sant, en ting hva som skjedde her under krigen, men altså livets store spørsmål. Hva er meningen med det hele, og hva er det viktigste? Tusen takk for at du kom, og for at du har gitt dette til oss. Det setter vi veldig stor pris på.